Her er vi dundersalaten. Ja, favorittsalaten min. Ja, ja. Her er salat. Mye grønt. Proteinene hentes fra egg og reker og kylling. Så er resten litt forskjellige typer salat, agurk og tomat og løk. Ja, så har du triks med salaten her med dressingen? Ingen dressing. Bare dynke det i vann, presse sitron på. Bittelitt av det krydderet som du kan ha sammen med rømmen, men bare litt av krydderet. Ja. Bittelitt i olje. Så blir det friskt og fint. Bra.